Hallo, hallo! Jeg heter Marius, dette Pia. Hei! Hei, og vi har veldig lyst til å fortelle dere om Lingu og om Samanes reise. Det har seg nemlig sånn at Lingu har laget et helt nytt digitalt læreverk som spesiallaget for voksenopplæring og norsk som andrespråk. Ja, så Marius, la meg presentere deg for Samaneh. Samanehs reise et læreverk som følger den iranske skuespilleren Samaneh fra første dag i Norge og gjennom A1 til C1. Vi blir med Samaneh på butikken, til legen, i lønnsforhandlinger, på jobbintervju, og vi blir med Samaneh på date, faktisk. Eller stevnemøte, som det heter. Så dette et læreverk i norsk for voksne innvandrere fra A1 til C1 på spor 2 og spor 3 og med morsmålsstøtte. Ok, det jo vel og bra, men vi må snakke litt om deltakerne. Fordi deltakerne nemlig, de som bruker dette, de digger det. Jeg vet nesten ikke hvor jeg skal begynne. Altså her, vi har 7 forskjellige spill. Interaktive oppgaver, det videoer, lydklipp, det lesetekster, det innleveringsoppgaver, altså det alt dere kjent med, og en del nytt, som man må nesten forvente av et moderne digitalt læreverk. Ja, veldig moderne. Men du, Marius, som lærer, så lurer jeg lurer på, og vi lurer på, hvordan vi kan bruke dette. Det primært sett 3 ting man kan bruke læreverket til. Nummer 1, selvstudium for deltakerne. Nummer 2, i klasserommet med lærerveiledning og full pakke. Og nummer 3, som tilleggsverktøy til de som trenger litt ekstra, og de som har lyst på enda flere utfordringer. Så, 3 måter å bruke læreverket på. Ok, så da har vi fortalt litt om Lingu, vi helt nye, blitt touchet litt innom det Samaneh har å tilby, og om hvilke bruksområder det men vi må være ærlige. Ja. Vi vet at vi kommer ikke til å klare å overbevise dere om å begynne å bruke dette bare på en kort video. Men det vi håper at vi har gjort dere litt nysgjerrig, at dere har kanskje nå tenkt at dette noe jeg skal sjekke ut? Hvis dere har lyst til å teste dette på deres elever, eller bare bla rundt i det og ta en titt selv, så send oss gjerne en e-post på marius@lingu.no eller til pia@lingu.no. Trenger ikke å skrive så mye, bare skrive hei, holder det, så skal vi gi dere tilgang og slippe dere inn. Ja. Bli med oss og Samaneh på tur. Ja. Takk for oss. Takk for oss. Ha det.